Finansmarkedsmeldingen for 2009 viser, som komitéleder og saksordfører sier, et rimelig bredt politisk kompromiss som var bak de kriseløsningene som Norge innførte, som har vært innført hele tiden. Høyre har vært med på dem, og Høyre har fulgt dem opp både i forbindelse med vårt alternative statsbudsjett, men også i forhold til revidert statsbudsjett. I Høyre så mener vi det er nødvendig å legge om politikken for å skape trygghet for de jobbene og de velferden som kommer i årene fremover. Flere europeiske land ser vi nå sliter med en svært alvorlig gjeldskrise. Den økonomiske veksten er lav, arbeidsledigheten er høy i Europa og USA. Japan fortsetter med lav vekst, og det er ulike signaler om utviklingen i Kina. Den svake økonomiske utviklingen internasjonalt vil også få konsekvenser for Norge, for norsk industri, for norske arbeidsplasser, og ikke minst for norsk import og eksport. Men Norge er likevel godt stilt. Som den forrige saken viste, så har vi et betydelig pensjonsfond, som har gjort at Norge har i stor grad sluppet å ta opp lån for å finansiere krisetiltakene under finanskrisen. Tiltakene rettet mot bank- og finansmarkedet har virket raskt i Norge. Og med en stor offentlig sektor er det mange som i liten grad blir berørt av den økonomiske nedgangen, i hvert fall i første omgang. Samtidig så er det sånn at mange bedrifter er avhengig av eksport. Med fallende markeder, et særnorsk høyt kostnadsnivå og rødgrønne skatteøkninger kan mange arbeidsplasser være utsatt. Sentralbanksjefen uttalte i høringen i Stortingets finanskomité den 18. mai, når han tegnet et bilde for deler av de konkurranseutsatte bedriftene og uttalte følgende. Den økonomiske geografien i Norge vil endre seg de neste 10-15 årene. Vår kostnadsnivå og lav vekst i Europa vil sette arbeidsplasser og næringsliv i industrisamfunn under press. Tapet av arbeidsplasser vil ramme hardest der industrien veier tyngst. Hele industrigrener kan gå tapt. Det er ganske alvorlige signaler sentralbanksjefen sier. En ting er pengepolitikken, som finansmarkedsmeldingen tar delvis, eller som er en av de viktige elementene. Det vi kan gjøre nå fra denne sal, det er jo i forhold til finanspolitikken. Den advarselen som sentralbanksjefen kommer med må tas alvorlig. Både sentralbanksjefen og OECD har gjentatte ganger påpekt at Norge må stramme mer inn på statsbudsjettet for å unngå en for sterk kostnadsvekt og økt press på kronekursen. Vi er glad for at regjeringen erkjenner utfordringen, men vi er ganske skuffet og relativt overrasket også over at regjeringen Stoltenberg ikke klarer å nå de målene som finansministeren selv satte i forhold til redusert oljepengebruk. Bedriftenes utfordringer forsterkes av at næringslivets konkurranseevne har blitt klart svekket under rødgrønt styre. Innovasjonsevnen er, ifølge den europeiske innovasjonsrapporten, tydelig svekket i Norge. Framfor å stramme inn på budsjettene og prioritere vekstskapende politikk, ser det ut til at regjeringen dessverre nok en gang velger å skyve problemene foran seg, til tross for at man har skapt forventninger at man skulle gjøre noe med det. Det kan gjøre omstillings- og innstrammingsbehovet enda større. Høyre mener politikken må legges om, sånn at utgiftsveksten over statsbudsjettet går ned, omstillingsevnen både i offentlig sektor og næringslivet går opp. Vi har avdekket også i forhold til at norske banker har stort sett gått bra, men markedet ser ut til å respondere litt grann. For vi ser at noen bedrifter og banker er så viktige at de tilsynelatende i anførselstegn ikke kan gå konkurs. Noen banker blir dermed så viktige at markedet regner med at staten vil redde dem, særlig hvis staten allerede er stor eier i banken. Og dermed så vil disse bankene få billigere finansiering, til tross for at de har lavere egenkapital og eventuelt mindre sikkerhet. Sentralbanksjefen sa under høringen at disse kan man faktisk se klare spor av i bankenes regnskap. Høyre har merket oss dette, og noe vi ser på videre. Regjeringen har uttalt at oljepengebruken skal ned. Høyre legger til grunn at regjeringen klarer å få det til allerede i 2011-budsjettet, sånn at vi raskest mulig kommer ned på rentebanen i forhold til for å komme til på 4%-målet.
Høyre har i forbindelse med revidert budsjett, som vi vedtar i morgen, et kutt i offentlige utgifter, kutt i statsbudsjettet i revidert, på over 2,5 milliard kroner, som regjeringen burde kunne vært med på. Vi mener at dette vil bidra til at næringslivet får en mer stabil rente, valutakurs og rammebetingelser så likt som mulig med våre konkurrenter. Det gjør inntrykk når vi ser rapporter fra næringsliv nå som sliter med kronekursen. Vi har en reiselivsnæring som bekymret for utviklingen. Vi har skipsverft, vi har eksportindustri langs hele Kyst-Norge som bekymret for valutasvingningene, kronekurs. Man ser også at Norge et av de landene som har startet renteoppgangen. Selv om man riktig nok liten, så den i hvert fall større enn andre land. Og nå vi i ferd med å avslutte et lønnsoppgjør som de europeiske landene, jeg vil ikke si de rister på hodet av det, men de bare tenker at Norge må være heldige. Når vi ser den tilsvarende debatter i andre parlamenter, i andre valgkamper, som det har vært en god del av nå, så handler finansministerens jobb om å ta ned budsjettene, gjennomføre smertelige kutt, strukturkutt, se på nye måter å drive offentlig sektor på. Det har man altså sluppet i Norge på grunn av oljepengene, men det betyr altså at av hensyn til det private næringslivets konkurranseevne, så må man fortsette den jobben. Vi opplever at finansministeren enig i målet om det, men det ser ut som at når budsjettene hans kommer, så har han glemt det, og det noe som vi mener i større grad må tas på alvor. Så det en merknad, som jeg vil vise til litt, som betyr noe, det innskuddsgarantiordningen. For Høyres del så det en svært viktig del som med på å trygge bankene, det med på å trygge oss enkeltmennesker, trygge små og mellomstore bedrifter, med at vi har 2 millioner kroner i sikkerhet per bank, per kunde. Og der har regjeringen en god jobb å gjøre i forhold til forhandlingene med EU. Det kunne jeg tenkt meg at finansministeren svarer opp i forhold til hvordan status Så det sånn, det satt ned et finanskriseutvalg, som har frist ut desember med å jobbe med dette. Og det en hele haug med endringer både i Norge, internasjonalt som fremmes, for å gjøre markedet bedre. Et fritt marked trenger sterke reguleringer som gjør at alle får muligheten til å konkurrere på like vilkår, og at man avdekker problemer, markedssvikt. Et av disse diskusjonsemnene som har vært til stede i norsk politikk, som allerede regjeringen har konkludert, til tross for at man skal ha denne debatten på nyåret, det gjelder altså regjeringens lovforslag om å forby shortsalg. Kunnskapen om shortsalg og virkningene i Norge relativt liten, og uten en bred kunnskapsbasert gjennomgang av temaet det enkelt å tillegge shorthandel skylda for alt utslag i markedet, som har helt andre årsaker. Vi vet jo blant annet at Statens pensjonsfond utland driver med blant annet shorting selv, og det mange andre som også har gjort, og dermed så kan det være et hint til markedet om at noe ikke helt stemmer. Vi mener i Høyre at vi skulle heller tatt oss tid til en grundigere og mer forskningsbasert gjennomgang av de erfaringene før man presenterer de lovendringene som statsråden nå har gjort, særlig i lys av at vi altså avventer finanskriseutvalgets arbeid. Et plutselig forbud mot norsk shortsalg kan føre til innlåsningseffekt over lengre tid for aktørene og kan skape unormale markedsmekanismer. At myndighetene gir sånne hjemler kan også svekke tilliten til at markedet skal fortsette å fungere. Høyre mener en felles tilnærming fornuftig, og det pågår nå diskusjoner både i EU og i USA, som ikke fullførte i forbindelse med vurderinger av shortsalg, og derfor burde Norge avvente den i stedet for å ha en bråhast. Jeg vil gi ros til saksordfører og komitéleder for en god gjennomgang av saken. Jeg vil gi ros til finansministeren og sentralbanksjefen som var på høringen, som jo fikk oss et godt innblikk i saken.